Hei, og velkommen til Camillas yoga. Og velkommen til en yin-yoga-time. En yin-yoga-time som vil bidra til å roe ned kroppen, redusere stress og balansere nervesystemet. For dagens klasse er det fint å ha en bolster eller en pute som tilsvarer en bolster. Et teppe kan også være behagelig. Og pass på at du er varm og komfortabel til enhver tid. Vi starter sittende på knærne. La knærne komme fra hverandre. Plasserer bolsteren foran oss. Puster inn. Og puster ut, faller frem. Kommer inn i barnets posisjon. Du velger selv hvor nærme deg, eller hvor langt unna deg, bolsteren skal være. La gjerne hodet vende til den ene siden. Armene legger du slik det kjennes behagelig ut. Og når du har funnet din posisjon, så legger du deg godt til rette og blir her. Dersom du har behov for det, kan du også legge en pute eller et teppe mellom lår og legg. For å hjelpe deg med å sitte behagelig i stillingen. Nå legg merke til hvordan du har det akkurat nå. Legg merke til pusten din. Og kjenn at brystet og magen beveger seg i takt med pusten. Det kan være deilig å ha bolsteren litt vekk fra deg, litt fremover, slik at magen får god plass til å bevege seg i takt med pusten. Vi kommer inn i en forverbøy her. Kanskje en av de mest beroligende posisjonene vi kan være i yoga. Denne posisjonen har en psykologisk effekt på oss, fordi det var på denne måten vi lå inn i mors mage. Et av de tryggeste stedene et menneske kan være. Og den har derfor en naturlig, beroligende effekt på oss. Da kan du forsiktig snu hodet til den andre siden, slik at det blir balanse i nakken. La deg selv være med pusten de neste minuttene, og gi slipp på hodet. Kjenner at du slipper taket i musklene i ansiktet. Og kjenner etter hvor tungt hodet kan bli.
Og da kan du på neste innpust komme tilbake til kroppen, tilbake til rommet. Løfte overkroppen forsiktig opp på utpustet. Og la øynene være lukket. Kjenne kroppen her. Snu deg rundt med ryggen mot bolsteren. Plasser fotsålene inntil hverandre. Og la knærne falle ut til siden. Hælene kan være så nærme eller langt unna deg du har behov for. La bolsteren være noen centimeter vekk fra korsryggen idet du forsiktig lener deg bakover og legger deg ned på bolsteren. Det kan også være deilig å legge et teppe eller en pute under hodet, slik at vi slapper bedre av i nakken. Du kan også tilrettelegge med å legge puter under beina, slik at beina kan slappe godt av inn i puta. Du justerer bolsteren etter behov. Og det kan også være deilig å ha et teppe over seg. Både for å holde varmen, og for at hjernen skal føle seg enda mer beskyttet, fordi de vitale organene i kroppen er eksponert. Lar armene ligge der de faller naturligst for deg. Lukker øynene, slapper av i ansiktet og finner pusten. Når du er klar for det, så kan du trekke pusten inn. På utpustet kan du hjelpe beina med hendene til å løfte knærne opp mot taket. Du kan flytte teppet ved behov. Herifra sender vi ett
og et kne ned mot gulvet, innover mot det andre benet. Alternativt kan du rulle over på den ene siden, flytte bolsteren hvis det kjennes mer behagelig ut, og legge ryggen helt ned på gulvet for å gjøre denne øvelsen, som vi kaller for vindusviskere. Så kan alle rulle over på sin høyre side og hjelpe overkroppen opp. La knærne peke mot høyre. Ditt høyre lår er parallelt med toppen av matta, og vi legger bolsteren ved høyre hofte. La overkroppen komme rett ned mot bolsteren og len deg frem. Du kan velge å se mot høyre, eller vende nakken og hodet mot venstre. Skulle du ha behov for det, så kan du legge en pute, enda en bolster, klosser eller et teppe under overkroppen, for å la overkroppen være enda høyere og løftet opp i lufta, dersom ryggen skal ha behov for det. Du kan også velge å legge en pute eller et teppe mellom beina for ekstra støtte i posisjonen. Armene legger du som det faller deg naturlig, og vi lukker øynene. Ta et dypt pust inn, og gjør deg klar for å løfte overkroppen opp på utpustet. Vend ryggen mot bolsteren, og send knærne til andre siden. Ditt venstre lår er nå parallelt med toppen av matta. Begge knærne peker mot venstre, og du kan lene overkroppen frem. Men du kan naturligvis også alltid ha et teppe over deg, og du kan velge om du skal se mot venstre eller høyre.
Lukk øynene og finn den varianten av posisjonen som passer deg best. Og bruk alt tilbehør du måtte ha behov for, slik det passer deg. Vi tvister nå ryggen i motsatt retning, og er kommet til den fjerde rotasjonen ryggen har. Den fjerde av 6 rotasjoner vi skal gå gjennom i dag. Når du er klar for det, kan du trekke pusten inn. Og på utpustet løfte overkroppen opp. Legge bolsteren til side. Og gjør deg klar for å legge deg ned på ryggen. Når du kommer til en liggende stilling på ryggen, så kan du trekke knærne inntil kroppen og legge teppet over deg ved behov. Plasser hendene på beina dine og gyng fra side til side. Massere korsryggen og halebenet. Herifra legger du deg strakt ned på gulvet. Og legger beina mot din høyre. Gå deretter armene mot høyre. La begge skulderbladene og begge setemusklene være ned på gulvet. Og kom inn i en bananform for posisjonen bananasana. Du trenger ikke å trille over på høyre side. La hele baksiden av kroppen være ned mot gulvet. Og posisjonen vil ligne en banan sett ovenifra. Du kan velge å legge den ene hånden i den andre, og du kan velge å krysse venstre ben over høyre for en ekstra strekk gjennom sidekroppen. Lukk øynene og kjenn at du slapper av i skuldrene. La skuldrene være vekk fra ørene. Og finn pusten. Kanskje du kan kjenne at du gir slipp på venstre side av kroppen. Og la særlig venstre ribbekasse bevege seg i takt med pusten.
Og da kan du på ditt neste innpust gjøre deg klar for å bevege deg over til andre siden. Gå både armer og ben over mot venstre. Og juster etter behov. Du kan velge å krysse den ene foten over den andre. Og legge en hånd i den andre. Vi lar skuldrene være vekk fra ørene, og vi lar både skulderbladene og hele setet ligge ned på gulvet. Og da kan du forsiktig komme tilbake, gjøre deg klar for å trekke knærne inntil kroppen. Vi skal gjøre oss klar for en happy baby pose. Da tar du armene mellom beina. Lar hendene komme på utsiden av fotsålen. Bøye knærne til 90 grader. Åpne knærne fra hverandre. Og la fotsålene parallelt være mot taket. Eller du kan velge å gjøre én side av gangen. Det vil si at du gir slipp på den ene foten, og strekker den andre ned langs gulvet. Holder her i noen pust, før du da eventuelt bytter ben. Strekker så den andre foten ned, tar tak i motsatt ben for å komme inn i en halv happy baby. Så slipper vi taket, plasserer begge fotsålene i gulvet og la knærne gå inn mot hverandre. Lene knærne mot hverandre og gå føttene litt ut til siden. Gjør oss klare for stavasana. Legg bena ned langs gulvet, men la føttene være litt fra hverandre, og legg gjerne et teppe over deg. Ved behov så kan du også legge en bolster eller en pute under knærne. Dette vil gi ekstra slipp i korsryggen. La armene være vekk fra kroppen og håndflatene opp mot taket. Lukk øynene. Og så kan du legge i savasana til du igjen hører min stemme.
da kan du forsiktig trekke pusten inn. Forsiktig trekker du knærne inntil kroppen og ruller over på høyre side og blir liggende. Kjenner at kroppen får tilpasset seg det å komme tilbake til rommet. Og når du er klar for det, så kan du hjelpe deg selv opp til en sittende stilling med hendene foran hjertet. Lukker øynene, bøyer hodet frem. Namaste. Tusen takk for dagens time. Jeg håper vi ses neste gang.